Værsgo. Hej, jeg hedder Emil. I min forskning bruger vi svampe, altså rådsvampe, der spiser træ. I dag skal vi kigge lidt nærmere på dem, og vi skal tale med min gode norske kollega, Gry, der ved rigtig meget om det. Det foregår nede på mit kontor. Hej Gry. Hej Emil. Og tak fordi du er med. Vi kender jo hinanden, fordi vi arbejder tæt sammen. Men kan du ikke lige forklare seerne, hvad det er, du laver, og hvad du interesserer dig for? Jeg er mykolog, og det er sådan trivial pursuit word for de som er mer enn gjennomsnittlig interessert i sopp. Og jeg er mest av alt interessert i råtesopp og nedbrytning av tre. Det lyder også spændende. Kan du ikke lige fortælle mig, altså sådan en rådsvamp, hvordan ser den egentlig ud? Hvordan den ser ut avhenger helt av hvor du møter den. Hvis du går tur i skogen, så kan du oppleve fruktlegeme til råtsoppen som en klump på et stående tre, eller på et tre som ligger på bakken. Det er fruktlegeme. Den sender sporer ut for å spre soppen videre, men selve soppen er inne i trevirket. Og det er det samme når vi gjør råteforsøk i lab, så har vi sopp inne i trevirket. Og da er det små tråder, små sopptråder, hyfer som vi kaller det, som vokser rundt og bryter ned. Og det er det samme når vi dyrker sopp i lab, så bruker vi petriskåler for å se på for eksempel radialvekst. Og da er det også sopphyfene vi ser i skål. De her tråde, hvor store er de? Emil, det husker jeg ikke, men kanskje du husker det? Men de, i hvert fald, men de er så små. De er så små at de ikke kommer gjennom celleveggen. Ja, men jeg tænker sådan mere, fordi vi oplever træ på den her skala, hvor det er sådan fast stof her, men hvordan ser en rådsvamp, altså de her små bitte tråde, hvordan oplever de sådan et stykke træ som det her? De opplever ofte, hvis de er en råtsopp, at dette er mat. Her må vi komme til maten. Da vokser de inn i hulrom, men sopphyfene er for store til å komme gjennom celleveggen. Da bruker de enzymer for å bryte ned trevirket. Men hvordan gjør de det? For de har ikke fordøyelsen på innsiden sånn som vi har. De har fordøyelsen på utsiden. Og da må de sende enzymene ut, sånn at de kan diffundere inn i celleveggen i treet. Og for å gjøre det så trenger de vann. Vann er helt essensielt, og det vet du alt om, for du er en ekspert på vann i tre. Og da er det mange kriterier for at soppen skal kunne bryte ned, men nok vann og i riktig form er veldig viktig. Nu nævnte du, at jeg var lidt nysgerrig på fugt, og det kan jeg jo ikke andet end sige ja til. Og hvorfor er det, at fugt er så, hvorfor er vand så super vigtigt for holdbarheden, eller for at rådsvampe kan nedbryde træ, eller ikke? Det er superviktig, fordi at siden de har fordøyelsen på utsiden, så trenger de vann for at enzymer skal diffundere inn i trevirket, og du trenger vann for at næring skal diffundere tilbake til hyfen, sånn at hyfen kan få næring. Og hvis det er for lite fukt, så får den ikke gjort noe, den bare ligger der og venter, og det kan den gjøre i 100 år for i tre hyfer som ligger i trestrukturer, huset ditt. Hvis det plutselig blir en vannskade, så kan det blomstre opp igjen. Ja. Ja, så selvom de er inaktive, så kan de bare ligge og vente på, at der kommer tilstrækkeligt med fugt. En fejl, så kommer det tilbake. Så det og så må vi huske, Emil, kanskje vi skal huske å fortelle at noen sopper kan transportere vann, sånn som Serpula lacrimans, så kan faktisk transportere sitt eget vann, og da blir det en helt annen ballgame. Ja, så den kan faktisk tage vand ned i kælderen og spytte på træet der, hvor den har brug for det. Ja, og det gjør den i mange danske bygårder. Ja. Og i norske. Så det er simpelthen fordi, at svampen har fordøjelsessystemet udenfor, i stedet for at vi har det inde i tarmen og i maven, så har den det udenfor, så der har den brug for de her vand, som vi ellers har i vores kroppe, til at kunne sende indholdsstoffer ud og trække næring ud af det træ, som den spiser. Ja, det er helt avgjørende. Ellers så får den ikke gjort noe som helst, og det er det vi må huske på når vi bygger hus, at vi ikke må gi soppen vann. For da vokser den og bryter ned. Ja. Tusind tak, Gry. Det var virkelig interessant. Tak fordi jeg måtte forstyrre dig i dag. Jeg håber, du kan lide videoen. Den er finansieret af Carlsbergfondet. I næste afsnit, der tager vi til Lund i Sverige,
hvor vi skal tale med Maria, som arbejder med fugt og holdbarhed, og bruger det her vilde laboratorium, som hun selv har designet.